Og se her da! Det Heier Hermansson. Det den femmeren vi snakker om i påbund til stjernen. Og klinker den inn i hjørnet og en sjanseløs MS-keeper og powerplay av klasse. Den Mikkelsen. Gjør den fint. Og Brian. Oi! Den store helten I stjernen, profilen I norsk hockey, O'Brien, hvis man sier smakk, og der Furseth sjanseløs. Ja, vi kan se her. Om et skudstår, for det 5 sekunder igjen. Den kommer der. Og så det skåring til stjernen, og det Heivel som foran, eller det Hermansson som styrer den, og det 3-0 med 2 sekunder igjen. De var inne på det, de ja. Nevnte det. Se på det har skott her og det Hermansson Stjerne gjør et bra jobb men som man I hvert fall kan träna mycket på om man inte har den här spetsen som var bra på att droppa det måste ett sånt lag som MS vara. Heier, ja, det gjorde Heier fint. Se på dette her. Oi, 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 oi. Karusell alle veier fra hjemmelag og MS blir og totalt utspilt I nok et overtal for stjernen. Ja, det her powerplayet de har der, stjernen, første powerplayet, det jo... Reschenberg. Oi, oi, oi. Det jo så vakkert som det kan gjøres. En rapp håndeskudd fra Reschenberg og... Det 5-0 igjen, så stjernen på I overtal. Og se her da, det jo så enkelt det kan gjøre oss. Det så flott det kan gjøre oss. Det hockey på den øverste hylle nå av stjernen. Ja, vakkert mål av Medus og superseriøs. Utøvere og... Og så det ene som får redusering da, I det vi snakker om, en ung lovende stjernespiller og... Skakangas kommer rundt. Trygg Lukasson fikk en klubba I ansiktet her, men det ser ut som det går bra. Dyring, og det Tronovski som vil være med på målshowet, står foran. Det har så limert til pøkken, og den mer perfekt styringen, det går vel ikke an å få. Selvtilliten, som du pleier å si, Jørgen, og... Får stående applaus for de 200 menneskene som I hallen.